Appa. Ja, nå, Dag. Fader Dag. Nå gjelder det for Tommy. Må hoppe over 126 meter, tror jeg, for å bli verdensmester. Og glir bra ned her. Tommy Ingebrigtsen! Det det verste! Og det verdensmester i hopp! Og verdensmester i hopp! Vi prøvd igjen! CRC-tur, Trond Gjøran. Det helt utrolig. Det en av de største idrettsbladler i hopp. Og han klarer alt mulig. Han slår alle. Men han får lave stilkarakterer. Han får lave. Førsteplass! 137! Ny bankrekord! Og han vinner! 272,6! Han har vunnet med over 13 poeng! Vi er verdensmesteren i hopp igjen! Er det utrolig, Jon? Oi, oi, oi! Får jeg kysse deg? Ja, ja! Kom igjen! Jeg er så glad, Jon! Dette hadde jeg ikke trodd! Han datte på kulen i divisjonen! Trond Gjøran sa han trodde man kunne vinne divisjonen! Juniorverdensmester! Norsk verdensmester! Skjedd bare en gang før Tony Nimin, som vi sa i 92. Og her kommer nordmennene din! Er det Trond Gjøran? Det må være Trond Gjøran! En seier bare i verdenscupen! Og Steinar Bråten, tror jeg også! Ja da, her kommer de ned! Dette er helt utrolig! Har ikke sett maken, han har 17 år! Han er den yngste verdensmester i Norge! Siden Asbjørn Ruud i 8.